Jon Helge, hvordan reagerer du på forslagene som legges frem fra Arbeiderpartiet i dag? Det er litt urovekkende at de har brukt så lang tid på å komme frem til noe vi skjønte for mange år siden. For dette her var veldig mye gammelt nytt. Det var veldig mye som faktisk er gjennomført allerede, som de presenterer som nye løsninger. Så det er jo ikke så veldig interessant. Det som er interessant å registrere er at de faktisk har tenkt å ta et mye større ansvar. De skal bruke mer penger ellers i Europa på å hjelpe andre med sin asylpolitikk. De skal bruke mer penger i nærområdene, og de skal ta imot flere kvoteflyktninger. De klarer liksom ikke å velge, og dette kommer til å koste penger. Så mens FRP har sagt at vi skal bruke mer penger i nærområdene, for det er der det funker best, og det er der vi kan hjelpe flest, mot at vi tar imot færre til Norge, så sier de at de skal hjelpe på alle områder. Og da må de bruke penger fra enten skolebudsjettet, eller helsebudsjettet, eller samferdselsbudsjettet, for å dekke opp sine økte forpliktelser og kostnader til mer innvandring og mer bistand. Men dere har lenge snakket om at dere også vil hjelpe der hvor det trengs i nærområdene. Hvordan ville dere gjort? Nei, vi ville helt klart sagt det at hvis vi klarer å spare inn på antallet som kommer til Norge, som er veldig dyrt, få færre kvoteflyktninger, fordi det er veldig dyrt å hjelpe de her, så kan vi bruke de innsparte midlene på å hjelpe langt flere i nærområdene. Det sier ikke Arbeiderpartiet. De skal hjelpe alle, ta imot flere til Norge og hjelpe flere i utlandet, og de pengene må de ta fra et sted. Og det må jo bli fra et eller annet budsjett som vil gå utover andre velferdsordninger i Norge. Men nå har det vært valg her. Frykter du at de som kanskje har vært litt på vippen mellom venstre og høyre siden har valgt FRP på grunn av innvandringspolitikken nå kanskje kommer til å se lenger til venstre? Nei, jeg tror ikke det. Jeg tror folk og grasrota i Arbeiderpartiet er såpass splittet. Der er det noen som vil i retning av FRP, men de blir ikke lyttet til av ledelsen tydeligvis. Så jeg tror nok at det tryggeste valget for velgerne, hvis de vil ha en streng og ansvarlig innvandringspolitikk, det er å stemme FRP. Og da kommer løsningene tidligere og slipper å vente opp i 15-20 år før Arbeiderpartiet også ser det samme. Vi ligger noen år foran de fortsatt. Helt på tampen, er dette her FRP-politikk forkledd som Arbeiderparti-politikk? Altså det kommer mye av de samme tingene som vi har sagt i veldig mange år. Det gjør det, men det er jo ingen ny politikk her, for veldig mye av dette er jo allerede gjennomført, så det var lite av nye ting. Jeg hadde håpet at de skulle nærme seg FRP enda mer, men de har fortsatt en vei å gå før de klarer å nå opp til det vi står for. Så jeg er skuffet over det de la fram, hvis vi skreller bort alt som egentlig ikke var noe nytt, og alt som allerede er innført.